Velkommen tilbake til en ny episode av Pokémon Revolution. Vi er der vi var sist, og det var et... jeg liker ikke at duden står på Pokémonen min. Hallo. Ikke stå på min Pikachu. Det er mange battle og hele pakket her, så vi... la oss gå videre. Pokédexen da, for eksempel. Ok, så det er faktisk ganske mange Pokémon du kan se her. Oi, shit. Ok, det er eldste helt opp til det nyeste, så jeg for det er 721 Pokémon du kan finne. Men jeg synes vi skal ta en titt. Er dette for eksempel en Pokémon jeg kan battle? Nei, det ser ikke sånn ut. Den Pokémon der, er det noe jeg kan battle? Hvis jeg trykker på dem. Ok, så jeg registrerte den i min Pokédex da, ved å trykke på den. Jeg har min første match da. Dette er jo spesielt. Jeg er Pikachu, og han er Eevee. Fight? Jeg vet ikke hvor mye Thunder vil hjelpe på Eevee, men... det fungerte. Det var ikke så veldig dårlig i hvert fall. Oi, han var veldig... oi, shit. Ok, han er paralysert, så da tar jo han i hvert fall ikke meg tilbake. Så da tok jeg det Jackson, da tok jeg det Eevee. Og jeg fikk... jeg levelet. Pokédollars og greier. Oi, han sykler, ja. Ok, du kan sikkert få sykle etter hvert. Se der, ja. Der går vi... oi, ok, så ble det mørkt nå, da. Selvfølgelig møter vi på Pidgey, det er jo alltid den vi møter på. Oi, shit, jeg har glemt å heale min Pokémon, men det går greit. Vi skal bare fighte, vi tar et Thunder Shock. Det var super effektivt, da. Jeg ville egentlig fange Pidgey, for jeg har lyst til å fange alle Pokémonene. Men, og jeg fikk Pokédollars for å ta Pidgey. Ja, det er ikke dårlig bare det. Snakket vi med han gammel, det gjorde vi sikkert. Jeg fant ikke helt hvordan jeg skulle heale. Pokéball, Pokédollar selger da, faktisk. Men vi kan jo se backpack. Så der, men... full HP, ok, den er full HP, ja. Ok, så du kan rett og slett ta ting andre folk har liggende. Der er en raring. Nei, ok, det var Pokémon til en eller annen, det. Åh, den var Raichu! Shit, hva skjer med alle oppe i gresset der? Ja, men da joiner jeg hva jeg opplegger, ja. Jeg fant en liten sånn spider-edderkopp-lignende ting. Men jeg har ikke lyst til at du skal dø, jeg har lyst til å fange den, men jeg kan ikke bare hive en Pokéball opp. Der, ok, se der. Hvis jeg prøver å hive Pokémon på den, Pokéball på den da. Ok, la meg fange min første Pokémon. Nei! Mista! Jeg feilet rett og slett. Det var skikkelig teit. Det er teikvinn, så driter jeg om han dør. Vi møtte sikkert på den her 100 ganger ellers. Akkurat som en Pidgey og sånne ting. Litt XP. De som har grønt navn når seg lurer på hva greiene er med dem, men det finner vi ut senere. Furret. Jeg må finne et sted hvor jeg får kjøpt Pokéball, for jeg er veldig greit på å kjøpe Pokéball. Jeg har lyst til å fange flere Pokémon, eller... yes! Min første Pokémon fanget, det var en Furret. Hvordan kom jeg til... der? Shit, det er en... det er en trener, ja. Den så jeg ikke helt komme. Ja, det er to Pokémon, da. En Rattata. La oss bare drepe den med en gang, vær så snill. Jeg er redd for at dette går dårlig. Herregud! Nei! Han døva! Jeg trodde ikke han skulle dø. Døde mener jeg, beklager. Jeg får bare ta den Furret'en min. Nei, jo. Men det er ikke noen sånn mulighet for at jeg kanskje kan få healt den andre Pokémon, tror. Ok, det her skal vi klare. Vi gir ikke opp. Quick attack. Scratch. Yes, vi tok Pikachu. Nei, vi tok Rattatan. Ok, nydelig. Vi tok Rattatan. En Bulbasaur. Dette er ikke bra. Ok, nå ble jeg level 5 da, siden jeg fikk tatt den. Skal vi se. Test Scratch. Kom igjen. Effektivt. Nei, ok, det gikk i hvert fall bra. Noenlunde. Ok, vi gir oss ikke. Nå tar vi Bulbasaur. Kom igjen, la oss ta Bulbasaur. Boom! Ok, nå. Nå er den borte.
Nydelig. Så vi fikk faktisk en del XP. Vi greide det faktisk. Min trener så står hvor lenge jeg har spilt, og liksom når jeg joinet hvor mange tatt Pokémon og rating. Ok, er det noen som har ratet meg? Jeg vet ikke. Så da vi tilbake dit vi, der vi var i stad. Der jeg fightet han eller duden som står der nede. Jeg måtte bare ned heal Pokémonene mine. På vei så møtte vi en Pidgey som jeg har fanget. Jeg valgte å fange den, fordi jeg skal ha alle. Det var en liten Rattata vi kan snakke med. Vi tar en liten tur og titter. Her for eksempel så er det en dude vi kan snakke med. Ok, han var ikke noe gøy å snakke med. Vi har en liten bro og en liten sånn vibe. Så bøter vi på en liten bitchy. For dette. Og en pokeball. A rare candy. Det her er sånn til å heale pokémonene da. Nurse. Ok, så ikke alltid at du snakker med nurse. Jeg lurer, kan han kanskje gjøre det. Men jeg lærte meg det i tidligere Pokémon-spill, at det er ganske greit å snakke med alt, alle trenere og alt du kommer over. Jeg tror nok det spillet her hadde vært mye bedre om jeg hadde spilt med en annen, eller flere. Her, vet du, her har vi shoppen jeg snakket om i sted. Jeg har lyst til å kjøpe en del pokeballer, hvis du kjøper 30 pokeballer da. Så kjøper vi... Så ser jeg ikke hvor mye penger jeg har igjen da. Ja, ok, 1000 igjen, for det står her nede, ok. Det er forresten sosial. Du kan ha venner og hele pakka. Men da har vi kommet et litt stykke oppover. Vi er tilbake. Jeg har vært unnskyldt litt, og litt Pokémon og tittet litt sånn. Og takk for at dere så på denne videoen her. Så sees vi igjen i en ny video, om ikke alt for lenge. Tusen takk, folkens.